Velkommen til Skoglekene! Mitt navn Anna-Lena. Og jeg heter Helena. Og nå Skoglekene i gang. En konkurranse for alle femteklasser i hele landet. Og i år så det 170 klasser med. Ja, som da skal konkurrere om å komme seg videre gjennom først runde 1, som i gang nå. Og så får du en ny oppgave i runde 2. Og etter at den ferdig, så blir da 10 klasser trukket ut til finale. Ja, og vi trekker deg ut til finalen på grunnlag av det dere sender inn i runde 2. Ja, og når dere kommer til de som kommer da til finalen, kanskje blir det dere. Ja. Og da kan dere få med dere den gyllene kongle hjem igjen. Da gjenstår det bare å si lykke til! Håper vi ses i finalen.